Master i barnehagekunnskap på UiA har siden 2018 vært en ny mulighet for barnehagelærere til å fordype seg i feltet sitt. Vi har tatt en prat med faglærer Merete Lund Fasting for å gi en smakbit på hva studiet inneholder. Ja, hei. Mitt navn er Merete Lund Fasting. Jeg har gått på idrettshøyskolen. Jeg gikk der i 3 år, og da ble jeg kroppssynslærer. Så tok jeg sosialpedagogikk og miljøvern som 2,5 års studier. Og så jobbet jeg litt som kroppssynslærer og med friluftsliv i tillegg. Og så fikk jeg lyst til å ta en master, eller den gang så heter det hovedfag. Og den tok jeg på barn med astma. Så da skrev jeg en master da, som hadde titel Barn med astma og mestringsopplevelser i friluftsliv. Så det er liksom utdanningen min. Og så jobbet jeg noen år. Og så begynte jeg på en doktorgrad som jeg leverte på NTNU, på Pedagogisk institutt, og jeg disputerte i 2012. Så min tilknytning er jo egentlig at jeg har vært med å utvikle den samme med mange andre fagpersoner fra andre fag. Vi har liksom sittet sammen og jobbet ut i her ulike modulene, og hvilke fag som skulle være sammen, og ja, det har vært en veldig gøy prosess egentlig, så jeg føler jo at jeg liksom har litt sånn eierskap til masteren da. Det jeg synes er artig eller fint med masteren er jo at den er tverrfaglig. At liksom vi har blitt enige om liksom hvordan vi vil gjøre det, og flere fag underviser på en måte litt sammen da. Så tilknytningen nå er jo at jeg underviser der da, på en modul som heter Lek, læring og meningsskaping. Det er jo litt artig da, for de andre har kalt mitt fagområde utefag. Det er jo fint. Og så har vi jo inne norsk, språk og litteratur. Og så har vi inne drama eller teaterfag. Så da, det, og det vi liksom jobber med er jo begrepene lek, læring og meningsskaping, men det er også en del sånn utøvende, altså kall det kunstnerisk eller pedagogisk utvikling også, fordi at den ene eksamen er jo rett og slett et samarbeid i gruppe der den skal presentere noe. Og jeg er jo veldig opptatt av det her å se hele mennesket da, så det helhetlige læring har jeg vært opptatt av å prøve å få fram som viktig da. Og det er kanskje det der at barn er kropp, og at barn er han kan lage mye lyd, og at de er både fysisk og sosiale. Det er i dagens samfunn veldig mye vekt på det psykiske, men jeg tenker at det der hele mennesket, at man må liksom se på unger som ja, en helhet, da, og ikke minst i en kontekst sammen med andre. Så det der læringsbegrepet vi jobber med en del med, og så er det jo det her med lek som jeg har skrivet doktorgrad om da, som jeg synes er og et spennende felt å få lov å dykke litt djupere inn i masteren da. Den modulen her er jo den første modulen, altså studentene er helt ferske når de begynner, så jeg tenker det passer litt, for vi kan også være litt ute, slik som jeg brenner for da, kanskje bli kjent på en litt annen måte. Vi prøver jo på en måte å endre litt på ting fra år til år, fordi vi kanskje er forskjellige som underviser, og liksom prøve å tenke at dette her må vi må henge med i tida, vi må få med oss litt det her med bærekraft, livsmestring, hvordan er det liksom ståa i forhold til media nå, i forhold til barnehagefeltet, hvilke diskusjoner er det, vi må liksom prøve å henge med da. Jeg tenker at det er så viktig å få, og kanskje gå litt tilbake til den barnekunnskapen en del barnehagelærere har, for de har den jo, men de glemmer det litt. Fordi at de har jo lært om alt det her med barnets kropp, og hva er viktigere å bevege seg. Kanskje det her er sosiale, hva er viktigere? Altså sosiale, tenker jeg, er kanskje noe av det viktigste vi bygger opp gjennom barnehagen da. Og der legger vi jo veldig vekt på, både når vi prater om lek og læring og meningskap, så tenker vi jo veldig mye på det sosiale da. Så jeg tror det er veldig, veldig viktig å ja, få de her kompetente folkene ut i barn, tilbake til barnehager, men også til å kanskje være ressurspersoner på tvers av barnehager i kommune, som kan være støttespillere, til å liksom ha litt sånn fast seminar med ansatte, holde oppe kompetanse, få til refleksjon, kan du alle lese den artikkelen her, det er mye tilgjengelig på nettet som ikke er så komplisert, ja. Og så det her teoretiske refleksjon som man må ha på en master er jo så klart ikke for alle, men likevel så tenker jeg at
veldig mange har jo kanskje ikke helt trua på seg selv i forhold til det her, så det er viktig at vi liksom, som fagpersoner tenker at vi bidrar, og at det er jo en master, men likevel så er det jo på en måte en, ja, det har jo mye praktisk kunnskap med barn mange, og det var kanskje min inngang til å ta hovedfag selv, var at jeg er jo egentlig en veldig som praktiker, men det trengs jo også folk med master som har en veldig god kunnskap som praktisk med barn, som kan da klare å knytte teori på det. Så det er mange ulike personer som kan ta en master, tenker jeg. En møter jo også andre som er liksom andre studenter som er veldig interessert i feltet, og det, jeg synes det er gøy at det pleier å være en god mix av folk som har jobbet mange år og noen som er liksom mer nyutdannet, og de kan litt sånn utfylle noen litt, fordi at de er gode på litt ulike ting, og de kan hjelpe noen. Så jeg brenner jo for det her at den får til litt gruppearbeid under masteren, at den prøver å være et team da. Og jeg sier mesteren om, ikke? Ja, inngang til. Inngang til. Mer informasjon om studietilbudet finner du på uia.no/studier/barnehagekunnskap.